Ja, litt mer overskjedd dag, dessverre. Ok, folkens, da vi på dag 3. Endelig. I dag det en stor dag, for i dag skal vi til Griffith Park, som rett over Hollywood-skiltet. Og etter det skal vi på Santa Monica Beach. Så der. Ja, det blir gøy. Nå pakker jeg litt badetøy, fordi vi får lov til å bade på Santa Monica. Så ja, det blir gøy. God morgen. Hejsan. Klar for din dag? Ja, jeg veldig klar. Etter en god frokost da har jeg... Nei, etter en gro. Etter en god frokost har jeg selvfølgelig kaffe, mens jeg venter på at min første video skal laste opp ferdig. Kos. Til om dette år siden så er jeg selvfølgelig klar for en ny dag i USA. Yay! Hei! Skurp! Klar for din dag? Ja, veldig klar! Drinsklar! I dag vi klare for å chille i Griffith Park og stikke til Santa Monica Beach. Yes. Klar? Yeah. Dag? Jeg veldig klar for en ny dag. Det litt sånn heise ut i dag, det jo unfortunate, men ellers. Så skal vi på stranda, vi skal kose oss og være ordentlig American lovers. Yeah. Oi. Se på turbrillene. Ja, vi gleder oss til det, gjør vi ikke det? Ja, vi gjør det. Nå skal vi ta gruppebildet av alle sammen. USA! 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 Det var visst stengt på Griffith Park, så nå skulle vi egentlig bare på noe som heter for Valentin, El Pueblo. Det var også stengt på en måte, var det noe annet event som skjer, så da var vi rett til Santa Monica Beach. Ja! Ja, jeg har ikke vært der på flere år. Jeg gleder meg til å se... Det godt å se at andre vlogger også. Så ikke det bare meg som gjør det. Ja. Ja, det ekkelt. Å, varm og god sand. Da vi på Santa Monica Beach, folkens! Yeah! Herlig! Det så stort, da! Det går vi i sand! Ekte amerikansk! Å, det er fint! Det veldig slitsomt. Det så stort! Det føles som det ørken. Der har vi Santa Monica Pier. Yeah. Her er det kvitt. Det et historisk sted, altså. Ja. Ja, dette var en brygge. For det sånn småkjøl nå, så jeg tok meg genser, selvfølgelig. Selvfølgelig den. Jeg har spesielt garlic fries. Wow! Ok, da har jeg badet. Årets første bad. 27. april. Ja. Digg! Så... Jeg var redd det skulle bli fælt fordi det var overskjø, men vi koset oss skikkelig. Det var kjempekos. Det var litt sånn småkalt, men ellers var det digg. Digg! Okay, da vi ferdig med å bade. Yay! Så nå skal vi finne handlegata. Ja. Så det blir bra. Her er det veldig mange folk. Ja, folkens. Dette da Santa Monica Beach. Her har vi vært. Minne for livet. Yes! Hey. Hey. 1000 kikker på YouTube. Han er en mann. Dette Martin. Men hvorfor skal dere sitte her da? Jeg har ikke nødt til men... Jo, static skatt! Static skatt! For amatør FIFA 14-13 videoer. Ok, da vi på Venice Beach. Det ikke så bra vær her, Scott. Nei, det greit. Men vi skal bade etterpå. Ja, vi gjør det. Hvis det blir sol. Nå har ikke jeg spist hele dag, men jeg vil spise. Vi har vært på noen gospel-greier, så det var veldig gøy. Ja, det var ganske spennende. Ja. Nå skal vi spise litt. Ja, det blir deilig. Nå er vi på Venice Beach. Veldig stort her. Ja. Dette er altså Venice Beach, folkens. Og det er Scott. Ja, det er meg. Jo, da har vi spist. Yes. Var det godt? Det var kjempegodt. Var det god mat? Ja, det var veldig digg. Ja. Deilig med frokost. Nå sides vi litt nedover gata her. Ikke gata, men... Mye tøft her, da. Rare mennesker og kule ting. Da fikk vi tatt litt penger. Det er masse boder her, så vi tok litt penger så vi kunne ta ut litt. Tilfelle vi kunne kjøpe noe. Ok, jeg fant en butikk med It's Sugar, en godtebutikk. Her fant jeg mye godteri. Skal jeg prøve det? Ok, da har vi vært på Venice Beach. Nå ble det plutselig sol etter at vi dro derfra. Så det er litt rart. Men nå skal vi ut og bade litt i boblebadet her på hotellet. Så det blir kos. Og i morgen, Scott. Hva skal vi i morgen? Universal! Yay! Yes! Vi skal på Universal Studios. Mm-hmm. Så det kommer til å bli en egen vlogg. Vi har nettopp vært på Warner Brothers. Så i dag, nå, så det Farmers Market. Her skal være 1,5 time. Så dette blir kos. Sjekk da! Her er det mye mat. Da har du mat, pasta bolognese og et pizzastykke. Nå er det endelig bra vær igjen. Det er sol,
Folkens, da har vi vært på Six Flags Magic Mountain. Unnskyld. Jeg har tatt mange berg-og-dalbaner. Jeg har hatt en sånn berg-og-dalbanefrykt. Men i dag så slapp den frykten, så jeg har tatt mange av de kuleste berg-og-dalbanene i hele verden. Det er også Benjamin og Scott. Hvordan var det? Det var kjempegøy. Vi er slitne, og vi har vært her 7 timer. Men det var verdt det. Ja. Og jeg er våt i rumpa, fordi vi på slutten skulle ta sånn der rafting-aktig, ja, vannbane. Og så sa han der som passet på at you may get a little wet. Jeg ble klissblaut på buksa og trøya. Så ja, jeg valgte å ikke vlogge som i dag, fordi det er jo 1. mai. Og i Norge så er det arbeidernes dag, så det er fri. Så derfor tok jeg også fri fra YouTube, litt grann. Men vi snakkes inn i morgen. Yay. Ok, folkens, da er det en ny dag igjen. I dag skal vi ut igjen og høre på foredrag. Vi har hatt 3 dager nå med masse going, så nå skal det bli godt å bare sitte og slappe av litt. Så ja. Okay, guys, this is Christopher Leva. How you doing, guys? Evening. Do you have advices for my viewers on how to create success by YouTube or anything else? The most important thing about creating success is actually making sure that it's real, whatever you're out there promoting and whatever you're out there putting, because people can tell when something's not real. So make sure you put your heart into it. Always make sure you don't cut corners on everything. Take your time making sure everything looks great before you put it out there, because once it's out there, it stays out there. So you always got to remember that. You know, it's people in China sending your stuff out that might click on your videos. So, any other questions? No, thank you a lot. Peace and rock and roll, everyone. Oh, thank you, man. Okay, da er et stort øyeblikk her, folkens. Der er Hollywood-tiltet. Yes! Så kult å være her. Yay! Det går an å komme nærmere det, men da må jeg gå 1 kilometer, og det orker jeg ikke nå. Jeg er jo fotograf, så jeg liker å ta bilder også, selvfølgelig. Det er gøy, da. Godt. Ja, da er vi her. Nå er vi Hollywood-tiltet. Ja, veldig. Hvordan føles det? Nei, helt utrolig. Det føles magisk. Jeg har sett liksom... Ja, det er veldig rart å se det sånn. Jeg har sett liksom bilder av det på, altså bilder og på filmer. Det er så merkelig å være nær det. Eller ikke nær det, men... Ja, hvorfor får vi se det? Ja, ja. Yes, før vi dro hit så var vi på et par foredrag. Veldig inspirerende foredrag faktisk. Vi hørte på Christopher Leiva, en fotograf som heter Erik Asla. Han ga meg noen tips og så videre. Etterpå så møtte vi en som heter Nick Cooper, du vet ikke hvem han er. Han var utrolig morsom. Jeg fikk han også til å prøve å uttale navnet mitt. Det klarte han fint, så det var litt artig. Så da takker jeg for at du så på denne vloggen her, så kommer det en til senere. Så snakkes vi etter det. Snakkes.